For andre, både de som vurderer å melde seg inn, og venner og kjente og så videre, så det 20 000 som deltar på møter. På verdensbasis så det 9 millioner medlemmer, og 20 000 som deltar på møter. Så da har vi det klart. Takk. Så fikk jeg spørsmål om Arntzen om hva som har kommet frem under den forutgående behandling. Og det kan jeg også svare på. Hvis vi går til side, det faktiske utdraget 2665. Så dette et brev som kom opp under statsforvalterens behandling, førsteinstansen, datert 22.9.2021. Du gjentar sidetallet. 2665. Så det et brev som gikk til statsforvalteren og Jehovas vitner, som vi ser, og det temaet som ble stilt spørsmål om, det da behandlet i nest siste avsnitt. Menigheten overvåker ikke hvilken kontakt personer som tilhører menigheten har med en som ekskludert. Enkeltpersoner i menigheten som selv kan ha blitt dypt såret som følge av den ekskluderts oppførsel, bruker sin egen samvittighet til å treffe avgjørelse i dette spørsmålet, og de anvender Bibelens veiledning når de enten begrenser omgang med ekskluderte eller helt slutter å omgås ham eller henne. Når et familiemedlem blir ekskludert, vil de vanlige familiebåndene være intakte, og familielivet fortsette for dem som tilhører samme husstand. Husk det samme, det var tydeligvis også tema i den belgiske høyesterett som kommenterte nettopp på det innenfor og utenfor familien. Temaet, man fikk jo ikke medhold, så i klagen til departementet så dette også et tema. Hvis vi går til selve klagen, så begynner det på side 2918. Nei, 3035. Her ser vi at vi på her vi på selve klagen. Den fremsatt for førsteinstansen på vanlig måte. Den datert 17. februar 2022. Og hvis vi går til 3044, så har vi en fotnote her. For dette var et tema, altså dette med hvis vi ser på bilag 10, minst 39, så det henvist til at de religiøse båndene forandrer seg, men de opphører ikke, og så videre, og så videre. Så det henvist til en fotnote 10. Den fotnoten 10 heter prøver Jehovas vitner å unngå dem som ikke tilhører trossamfunnet deres lenger. Og det henvist til der, det blir da fremlagt som et bilag, og fordi at dateringen liksom litt preget av at vi i et juridisk utdrag hvor alt går kronologisk, så finner vi det bilaget på side 2918, for det åpenbart en artikkel som skrevet lenge før klagen. Og der heter det, prøver Jehovas vitner å unngå dem som ikke tilhører trossamfunnet deres lenger, og så videre, og så videre. Annet avsnitt, en som begår alvorlig synd blir ikke automatisk ekskludert, men hvis et døpt Jehovas vitne gjør det til en vane å bryte Bibelens moralnormer ikke angrer, blir han eller hun ekskludert, og de holdes bort fra vedkommende. Bibelen sier klart og tydelig, fjern den onde mannen fra deres midte. Hva om en mann blir ekskludert, mens hans kone og barn fremdeles Jehovas vitne? De religiøse bånd mellom ham og familien forandrer seg, men familiebånd opphører ikke, ekteskap og familie fortsetter. De som ekskludert kan komme på møtene våre. Hvis de ønsker det, kan de også få åndelig veiledning av de eldste i menigheten. Målet å hjelpe enkelt til igjen å være, og så videre. Så de handlenormene som jeg fikk spørsmål om var oppe under den administrative behandlingen, de har da vært dekket av det jeg nå har sitert. Takk. Da går jeg tilbake til, jeg var kommet til side 19 i min disposisjon. Og forholdet her at man må jo liksom da, nå har jeg liksom teoretisk behandlet dette med at det som staten mener, det psykologiserende ubehaget ved å melde seg ut, at det faller utenfor ordlyden, både etter en naturlig forståelse av ordlyden i paragraf 6, og ut fra hva vi vet fra forarbeidene om at dette med sosial isolering og sånn uttrykkelig ikke blir foreslått som noe kriterium. Men så kan vi spørre, hvordan det egentlig utmelding fra Jehovas vitner? Ikke sant? Og
det hadde vi mange vittneprov om i lagmannsretten. Og det vel også for så vidt oppsummert i lagmannsrettens dom, så jeg tror ikke det omtvistet. Men det var ikke noe problem. Fjelltvedt, hun sendte en SMS. Flere andre vittner sendte en utmelding per brev, og så videre, og så videre. Og dette det får da være anekdotisk bevis, men det også behandlet i en av de fagartiklene som vi har lagt frem, BCE og BCE, og oppsummert av vedkommende på en grei måte ut fra et internasjonalt materiale. Hvis vi går til det faktiske utdrag, side 617, så heter det da i denne boken, som omhandler nettopp dette med Jehovas vitner og sosial isolasjon og så videre, i avsnitt, store midtavsnitt på side 294, sånn litt nedenfor midten, litt overfor midten. Protestant churches, ja, a religious association that tries to keep its believers risk to reduce the cost and the produce latent free riders a major problem in the larger Protestant churches. Contrary to the frequently described problem of defectors, Jehovah's Witnesses keep the gate to leave their association wide open. The religious association protects its teachings from erosion by making it rather difficult to get in and relatively easy to get out. Så det ingen, hverken nasjonale eller andre indikasjoner på at det noe vanskelig å forlate Jehovas vitner. Det helt greit. Og det jo da også bekreftet av statens vitner, og så videre. Så spørsmålet om disse vitnene som har forlatt Jehovas vitner. Har de kontakt med familien sin? Og da vet vi jo at det to kryssende prinsipper. Det dette med å ikke omgås de som utenfor, så det de med at familiebåndene består. Og dette hadde vi vitneprov om fra flere i lagmannsretten. Jeg går til at de vitne Kvist, som vi finner i det faktiske utsaget side 4964, og hvis vi går til side 4967, så 4964 nederst, hva heter det da? Fjerde siste avsnitt. Ja, den sliter med tidslinjen. Den tiden da du hadde, etter at du hadde trukket deg av din mor og søster, var der fortsatt i Jehovas vitner, hadde du kontakt med de, mens du var ute, etter at du var utmeldt. Ja. Og hva slags type? Det var kanskje et spørsmål, hva slags type kontakt hadde jeg? Jeg hadde helt vanlig familiær omgang. Jeg var på sykehus med min søster, jeg avlastet min mor, og avlastet han som var gift med. Helt vanlig omgang. Til middag, normale ting som familier gjør. Vitne Skredeland Torp har uttalt seg om samme tema, side 5021. Og der heter det midt på: hvordan var de sosiale nettverk i den perioden du var ekskludert? Jeg hadde jo ikke da kontakt med andre i menigheten, men jeg jobbet jo fullt, så jeg hadde jo kolleger, og jeg har også, det var kun mamma og pappa og min ene bror som var et Jehovas vitne, så jeg hadde også andre familiemedlemmer som ikke var Jehovas vitne, som jeg hadde mye kontakt med. Men i tillegg så hadde jeg mye kontakt med mamma og pappa og broren min, som var et vitne. Moren min brukte å komme innom meg av og til, eller ringe meg og høre hvordan det gikk. Etter en stund da, så bestemte jeg meg for at jeg ville komme tilbake til menigheten, og da var han også alltid der og hentet meg og dro på møter, og i tillegg så var det jo sånn at jeg på en måte bestemte meg at jeg ville tilbake. Det gikk jo ikke så mange månedene. Og så har vi flyttet hjem og så videre da. Så her ser vi jo at de følger opp familien. De håper å få dem tilbake. De lykkes i dette tilfellet. Vil jo ikke alltid lykkes, men de normale båndene består. Det jo kanskje ikke så rart. Hvis vi går til vitne Mittet på side 5005, så heter det
i et avsnitt ned etter det innrykkede røde, men hadde du noen kontakt med familien som Jehovas vitner etter at du trakk deg? Da jeg trakk meg vekk, så jeg ikke fordi eller på den måten jeg levde. Jeg skjemtes jo egentlig over at jeg holdt på sånn som jeg gjorde, men jeg hadde kontakt med mine foreldre, og jeg tok barna mine med meg der. Jeg har 4 barn. Når du kontaktet dine foreldre, så hørte jeg ikke alle barna. Ja, jeg tok med barna til foreldrene sånn at de kunne være med besteforeldrene sine, og jeg var sammen med dem da. Og så samarbeidet jeg med min eksmann, altså faren til barna. Vi har alltid hatt delt omsorg. Vi har barna 3 uker hver, og så det hadde vi alle år fra jeg trakk meg da. Og når det var hos meg, så feiret jul for eksempel annet hvert år. Vitne Winter, tror jeg hopper over. Det var en som hadde en søster som ble ekskludert, og han hadde jo forsøkt kjærlig å holde kontakten med henne. Så oppsummering. Det er en lav terskel for utmelding i Jehovas vitner. Det er stort variasjon og handlingsrom ved praktisering av omgang med familien. Det er sosiale kostnader ved å skifte i livsførsel, som det fremgår av det vi har lest fra EMD-dommer. Så er det en del av det å tilhøre et religiøst fellesskap. Du melder deg inn, og du melder deg ut. Begge deler har sosiale kostnader sikkert. Men staten kan ikke tillates å uthule ordlydens krav om alvorlige krenkelser ved å konstruere en grunn til å ta fra salgstilskuddet som ikke står der, nemlig psykologisk ubehag. Jeg går så over til neste tema. Det jeg har sett på nå, bare for å holde tråden i argumentasjonen, det er sosial distansering som ikke utgjør en alvorlig krenkelse. Neste spørsmål, altså teksten er på alvorlig krenkelse i loven, at Jehovas vitner ikke krenker barns rettigheter. Vi husker at det er et alternativ som er uttrykkelig nevnt i loven. Trossamfunnsloven, paragraf 6 første ledd, sier jo at krenke barns rettigheter. Krenke barns rettigheter må jo relatere seg til rettigheter som barn har etter norsk lov. Norsk rett, paragraf 6 sier ikke noen nye rettigheter der. Det er ikke sånn at man kan lese inn i paragraf 6 en rettighet som ikke står der. For eksempel en rett til å tilhøre trossamfunn, selv om man ikke tror på det som de hevder. Og også forarbeidene er klare på at det må tolkes i lys av andre rettigheter barn har, blant annet barns religionsfrihet. Og vi vet da at religionsfriheten opptrer ved alder 15 år. Sånn at hvis et barn som er fylt 15 år ikke ønsker å være med i Jehovas vitner, kan vedkommende melde seg ut selv. Det følger av loven. Og jeg har jo nettopp nevnt at det er folk som har gjort det, og at de ikke er møtt med hindringer. Jeg mener at det er å slå inn åpne dører, for jeg tror staten og vi er enige om det, så jeg tror egentlig ikke jeg trenger å gå til forarbeidene. Men altså forarbeidene sier jo at det vises til lovfeste rettigheter i barnekonvensjonen jf. Menneskerettighetsloven, og dette er vel lest av min kollega Elin. Og da heter det, og det skal jeg få lese, og det kan kanskje slå opp, for jeg vet ikke om det blir dokumentert, juridiske utdrag side 1238, at andre alternativ, så heter det, jo, det har du lest, Gabrielsen, så det trenger jeg ikke lese. Der står det, bestemmelsen om gyldig avveis mot barns og foreldres religions- og livssynsfrihet, og er heller ikke utgangspunkt til hinder for ulikt syn på oppdragelse eller verdensbilde. Så kommer som et eksempel på krenkelse. Og da er det viktig å være klar over at det uttrykket negativ sosial kontroll, gjenfor den høyesterettsdommen om Bryggen, hvor det var naturlig å lese det som stod som en slags åpent sluttledd i sammenheng i forlengelse av det som stod fra før. Der heter det negativ sosial kontroll som retter seg mot barn, psykisk vold, tvangsekteskap, kjønnslemlestelse eller æresvold. Det er konteksten for uttrykket negativ sosial kontroll. Jeg kommer tilbake til at jeg synes det er et for vagt uttrykk i seg selv, men det er konteksten. Det
Det ikke sånn at det lagt opp, og det står bare i forarbeiden og ikke i ordlyden. Loven ikke lagt opp sånn at det ligger en svær ballong i forarbeidet, negativ sosial kontroll, som enhver tid sittende regjering eller statsråd kan fylle med det man vil. Det dreier seg om ting som liksom minner om kjønnslemlestelse. Det rene straffbare overgrep. Stålsett-utvalget om barns rettigheter sier på side 795. Dette har jeg aldri lest, så derfor har jeg tatt inn bare her. Det meget vanskelig for samfunnet utenfor trossamfunnet å vite noe om hvordan oppvekstvilkårene i en sekt. Jeg har aldri lest det. Her minner jeg om det jeg leste fra Togarov-avgjørelsen. EMD sier direkte at når du innenfor den private sfære, så det lov å oppdra barn i et trossamfunn, med de leveregler som følger med det. Staten anfører at sosial distansering og for utmeldte ekskluderte utgjør psykisk vold og negativ sosial kontroll. Det ville jo være rart hvis Høyesterett skulle komme til det, når vi vet at ingen ekskludert i løpet av de siste årene. Så hvis du tenker deg hvordan skulle en dom skrives, ja, her driver vi med negativ sosial kontroll og psykisk vold mot barn som ekskluderes, og så da svaret, ja, men ingen jo ekskludert. Det jo dette med praksis som Sæther var inne på. Men la oss nå se på det da. Psykisk vold, hva det? Vi vil jo påstå at lagmannsretten kostet på seg en helt unødvendig reservasjon, da de uttalte at lagmannsretten var under tvil kommet til at det ikke var psykisk vold. Det var jo ikke noe under tvil om det. Når vi vet hva psykisk vold så det jo helt klart at den praksisen som Jehovas vitner har med å oppdra barn i en tro, ligger veldig langt fra det som nevnt. Men lagmannsretten har truffet sin vurdering. Den tilhører historien, for nå ligger saken hos Høyesterett, og da må vi gå inn på det. Begrepet psykisk vold benyttes ikke i trossamfunnsloven, altså i ordlyden. Det benyttes 2 steder i norsk lovgivning. Det ene den norske ikke-autentiske oversettelse av barnekonvensjonens paragraf 19, som min kollega har vært inne på. Og det andre i utlendingslovens paragraf 29, og da brukes det som eksempel på forfølgelse. Så psykisk vold et ikke-rettslig paraplybegrep. Det ikke sånn som varig svekkede sjelsevne eller andre uttrykk som har en umiddelbar assosiasjon til en psykologisk eller psykiatrisk tilstand. Det et uttrykk som kun brukes som et sekkebegrep. Og jeg skal si litt om begrepet. Hvis vi går til NOU 2024-13, som en helt ny, altså et etterarbeid i denne forbindelse, så står det litt om dette på side 1544. Det var det lovutvalget som min kollega har omtalt, som skulle vurdere å gi nye regler om negativ sosial kontroll og så videre og så videre. Der heter det: hva psykisk vold nedenfor 3.3? Psykisk vold brukes som regel for å betegne ulike former for psykiske krenkelser som foregår gjentatte ganger over tid, som for eksempel trusler, tvang, overvåkning, kontroll, verbal trakassering, isolering og å være vitne til vold mot andre. Det utfordrer en presis definisjon av dette uttrykket. Det psykisk vold, slik som dette lovutvalget oppfatter det. Hvis vi ser på det som nevnt her, så jo det handlinger som ligger tett opp til fysisk vold. Ikke sant? Det den grensen der, som vi kjenner fra strafferetten. Trusler. Det kan være trusler om fysisk vold. Tvang.
Altså, jeg holder deg ikke fast, men jeg bruker mentale virkemidler for å tvinge deg til noe. Overvåkning, kontroll, altså innesperring ville jo vært direkte straffbart. Verbal trakassering, fysisk trakassering ville vært. Isolering og vitne til vold mot andre. Ektefeller som slår hverandre. Det er altså et begrep som har en kjerne som er veldig alvorlig. Det ble derfor ikke foreslått at man skulle lage noen lovtekst med av dette utvalget. Så går til side 16-19, så høres det, så heter det på 762, bør det innføres en egen straffebestemmelse om psykisk vold. Utvalget har vurdert om det bør innføres en egen straffebestemmelse om psykisk vold, men har kommet til at dette hverken er nødvendig eller hensiktsmessig. Da heter det tre avsnitt lenger ned. Hovedårsaken til at utvalget ikke foreslår en egen straffebestemmelse om psykisk vold er at eksisterende straffebestemmelse ansett tilstrekkelig for å fange opp denne typen adferd. Så det er her vi er. Vi er veldig langt fra sosialt ubehag å melde seg ut av en religiøs eller verdslig organisasjon. Nå skal det tilføyes til lagmannsrettens unnskyldning at denne for så vidt veldig klare og gjennomgående drøftelsen i et utvalgsarbeid ikke forelå da lagmannsretten traff sin dom. Så dette dokumentet var ikke fremme i den saken, jeg bare nevner det. Eksempler på psykisk vold omfattes av andre rettsregler. Paragraf 6 nevner jo noe av dette selv. Tvang, trusler. Staten har ikke anført det. Straffeloven har, som utvalget inne på, om at dette omfattes også. Det er enighet om at ingen av de alternativene som er nevnt i trossamfunnsloven paragraf 6 eller i dette utvalgsarbeidet rammer det som heter sosial distansering. Det å ta avstand fra noen sosialt er noe helt annet enn det som er hevdet. Så hevder jo staten at barnekonvensjonens paragraf 19 kan trekkes inn. Og det står jo i forarbeidene at man skal se hen til barnekonvensjonen. Men barnekonvensjonens formål er jo ikke, det er viktig å være klar over, at barnekonvensjonens formål er jo egentlig et pålegg til medlemsstater om å påse at de har bestemmelser i sin lovgivning som sørger for den beskyttelsen av barn som det legges opp til. Altså det er jo et pålegg til den norske stat om å hindre vold mot barn, fysisk og mental. Så det er for så vidt litt pussig at det nå trekkes inn som en handlingsregel i forhold til private rettssubjekter. Når det gjelder blant annet det å verne barn mot vold, så ville det relevante tiltak for Norge som traktatstat være å innføre straffebestemmelser som hindrer vold mot barn, og det har vi allerede. Men jeg nevner det som bakgrunn. For det er ikke noe tvil om at det står en henvisning til barnekonvensjonen, og det er greit. Uttrykket mental violence, det er i hvert fall, og det er artikkel 17, mental violence, har jo min egen motpart dokumentert, og det må foretas når vi trekker frem denne bestemmelsen, så må det være at vi holder i bakhodet at dette er et direktiv til stater, alle traktatstater, om å hindre slike handlinger. Og det er jo kanskje ikke så rart at man kan trenge det i et internasjonalt samfunn, hvor handlereglene er ganske forskjellige kulturelt mellom nasjonalstater. I Norge så har vi ikke så veldig store problemer med å etterkomme dette i det hele tatt. Dette psykisk voldnotatet kan jo ses på en oppsummering at vi allerede har regler som tar hensyn til mental violence. Men la oss nå se på det. Det som rammes er da aktive fiendtlige handlinger. Jeg skal straks gå til dokumentasjonen, de generelle kommentarene og ordlyden. Men jeg minner om at barnekonvensjonen har også en annen bestemmelse som staten ikke har hengt seg opp i. Og det er artikkel 14 om barns religionsfrihet. Så la oss lese den først.
Den står på side 169. Artikkel 14. State parties shall respect the right of the child to freedom of thought, conscience and religion. State parties shall respect the rights and duties of the parents and, when applicable, legal guardians to provide direction to the child in the exercise of his or her right in a manner consistent with the evolving capacities of the child. Freedom to manifest one's religion or beliefs may be subject only to such limitations as are prescribed by law and are necessary to protect public safety, order, health, or morals, or the fundamental rights or freedoms of others. Så hvis man skal se på Barnekonvensjonen, så kan det i forhold til religionsfrihet være naturlig å starte med dette. Dette føyer seg jo inn i det sitatet jeg leste fra Torianog, som omtalte uttrykkelig at det å oppdra barn i en religiøs tro er en del av religionsfriheten. Som fremgår det også her. Så har jo staten trukket frem den generelle kommentaren til den barnekonvensjonen, som er på side 6549. Der heter det da Definition of Violence. Og hvis vi ser på det uttrykket, bare begynn med deg. For the purpose of the present general comment, violence is understood to mean all forms of physical violence or mental violence, injury or abuse, neglect osv. Including sexual abuse. Når vi ser på bakgrunnen for dette, som er at nasjonalstater må oppfylle disse beskyttelsene av barna, alle disse former for misbruk, så er det jo ikke rart at man har en ganske vid definisjon av mental violence. Men det må jo likevel være sånn at man ikke leser dette løsrevet fra konteksten, som er å sørge for at det er god og trygg beskyttelse av stater, av barn over hele verden. Det som står i den kommentaren føyer seg til det som står i artikkel 19, som står på side 170 i det juridiske utdraget, hvor det heter at state parties shall take all appropriate legislative, administrative, social and educational measures to protect the child. For å så oppsummere, Barnekonvensjonen er en veldig viktig konvensjon. Den retter seg mot stater for å påse at de har relevant lovgivning til stede i sin nasjonalrett for å beskytte barn i alle sammenheng. Barnekonvensjonen understreker imidlertid også at det er religionsfrihet for barn og foreldre. Og det er jo ikke noe som tyder på i det hele tatt at det har vært meningen å begrense denne religionsfriheten. Da ville selvfølgelig ikke konvensjonsstatene trykket seg til. Det er definisjonen av mental violence finner vi da finner vi på side 6554, tror jeg. Den ble dokumentert. Ja. Nettopp. Neglect or potential trivial forms of violence overview. Physical violence har vi mental violence. Og hvis vi ser på de eksemplene som omfattes der, og som da er dokumentert av min kollega, så ser vi at det er jo i grunnen veldig tett opp til de definisjonene av psykisk vold som vi allerede fant i den norske omtalen. Det er ikke noe her som faller utenfor det vi allerede ville omfatte under norsk rett. Og det er ikke noe her som tyder på at man ved å bruke merkelappen psykisk vold kan komme til at sosial distansering for en som muligens risikerer å forlate et trossamfunn, vil være å anse som å falle inn under dette. Jeg kan jo si at ingen av disse alternativene er noe annet enn en
eksempler på straffbare handlinger eller unnlatelsessynder, eller handlinger og unnlatelsessynder som vi allerede vil anse langt på straffbart etter norsk rett. Så i denne forbindelse så ikke mitt budskap at psykisk vold ikke viktig å hindre. Mitt budskap først at det bringer ikke noe nytt i forhold til det som allerede nevnt i artikkel i paragraf 6 om registrering av tilskudd og krenke barns rettigheter. Det ikke noe i tillegg her som kan fange opp noe. Det kan i hvert fall ikke fange opp det som staten hevder, at det ubehagelig sosialt og psykologisk hvis man forlater et trossamfunn og ikke lenger har kontakt med sin familie. Selv om man da i den kategorien at man under 18 år, og derfor isolert sett kan påberope barnekonvensjonen. Og som et tredje punkt, vi selvfølgelig ikke enige i at Jehovas vitner driver med slik isolasjonsvirksomhet som staten hevder. Jeg bare viser til det jeg nettopp har dokumentert. Så psykisk vold, det oppsummeringsvis et begrep nå jeg kommet til side 25 i min disposisjon, et begrep som har et så alvorlig innhold at selv om man bruker det norske forarbeidene, som jeg husker jeg siterte, negativ sosial kontroll, kjønnslemlestelse og så videre, eller man bruker ordlyden i trossamfunnsloven paragraf 6, eller man bruker barnekonvensjonens definisjon, ikke med noen rimelighet treffer det som staten påberoper seg finner sted her. Jeg mener også om at to ting. Det ene jo at hvis man i grensesonen for hva man mener barnekonvensjonen det mener jo ikke vi så gjelder det såkalt de minimis-unntak. Det tatt inn i det juridiske tilleggsutdraget på side 15. Og der heter det nederst. Det mitt juridiske tilleggsutdrag. Bjørsholm. Nei, Glittertins. Glittertins juridiske tilleggsutdrag. På side 15 heter det nederst under punkt 40. The principle of equal protection of children and adults from assault, including within the family, does not mean that all cases of corporal punishment of children by their parents can come to light should lead to prosecution. The de minimis principle that the law does not concern itself with trivial matters ensures that minor assaults between adults only come to court in very exceptional circumstances. The same will be true of minor assaults on children. States need to develop effective reporting and referral requirements. While all reports on violence against children should be appropriately investigated and their protection from significant harm assured, the aim should be to stop parents from using violence and other cruel and degrading punishment through supportive, educational and punitive, not punitive measures. Jeg bare nevner det fordi det klart at hvis man skulle mene at det å holde barn innenfor en organisert menighet var en form for overgrep, så det vel rimelig klart her, også sett hen til paragraf 14, at vi langt unna det som etter barnekonvensjonen ville vært et actionable, men psykisk vold. Til slutt så minner jeg om en høyesterettsdom fra 2009, som bare rett og slett fastslår at barnekonvensjonen, barnekomiteens uttalelser, de ikke folkerettslig bindende. Det helt riktig. Så i den utstrekning man skulle la seg forføre av generelle kommentarer, så må jeg huske at de kommentarene ikke forfattet av en norsk lovgiver. Norsk lovgiver har kun vedtatt traktatteksten. Man kan i hvert fall ikke da, hvis man skulle mene at vi på legalitetsprinsippets område, hoppe over i en rettskilde som Norge ikke har hatt noen kontroll over, slik det med sånne generelle tolkningsuttalelser. Statens definisjon av psykisk vold, den da enhver handling som egnet til å virke
psykisk skadelig over barn, uavhengig av om skadevirkningen inntreffer, uavhengig av om virkningen er forsettlig eller ikke, uavhengig av om handlingen skjer en eller flere ganger, uavhengig av identiteten, uavhengig av handlingens karakter. Er det en rettslig forutsigbar definisjon? Eller er det en kanin man trekker opp av hatten etterpå, når man ser en praksis som man ikke liker? Vi vil påstå at det er det siste, at det ikke er hjemmel i trossamfunnsloven for å bruke dette begrepet en gang, fordi det overhodet ikke trengs. Jeg tenkte jeg skulle avslutte her med å påpeke en ganske kraftig indre motsetning, hvordan staten anser og vurderer folk som er under 18 år. Vi har en rekke bestemmelser som gir oss ansvar i ung alder i Norge. Og de er listet opp i en NOU som jeg har tatt inn i det juridiske utdrag på side 1355 følgende. Denne NOU-en, den hadde som formål å liste opp i forbindelse med valg og andre ting, så vidt jeg husker, hvilke grenser vi har for barn til selvbestemmelse. Og den listen begynner på side 1355. Og der ser vi at vi har, og jeg har tatt frem de som jeg mener er mest relevant fordi de går på 15 år, men altså selvbestemmelsesretten inntrer allerede ved 12 års alder, og så utvikler det seg stadig mer. Og hvis vi går til min disposisjon, så har jeg hentet de som jeg mener er interessante for folk som er i myndighetsalderen, som er i den alderen som kan tenkes å bli døpt i Jehovas vitner, jf. Sete i vitneprov. Den religiøse myndighetsalder er 15 år. Vi har ikke dokumentert den bestemmelsen. Jo, vi har dokumentert den bestemmelsen. Men jeg har dokumentert i forbindelse med dette ved at utmelding kan alltid skje skriftlig. Det er det som er et fokus. Men jeg minner om at det står der at hvis du har lyst til å melde deg ut eller inn i et trossamfunn, så bestemmer du selv etter at du er 15 år. Hvis vi legger til grunn at de fleste Jehovas vitner døper seg når de er 16 år, eller der omkring, for de må kurses først, så er det altså helt i tråd med en religiøs myndighetsalder. Det samme gjelder for medlemskap i foreninger, valg av utdanning. Den strafferettslige lavalder er 15 år. Det betyr at man kan straffes etter at man er 15. Er det ikke da litt rart hvis det ikke skulle være sånn at man måtte tåle konsekvenser hvis man meldte seg ut av et trossamfunn i form av dårlig sosial kontakt med andre? Man kan inngå arbeidsavtaler, man har partsrettestilling i barnevernssaker. Man kan i prinsippet opptre en barnevernssak med egen advokat. Det er en myndighetsalder for helsespørsmål. Vi vet at hvis vi har barn som er fylt 15 år, som går til legen, så får vi ikke vite hva som er feil med det hvis ikke barnet kommer med det. Det er legen av taushetsplikt. Den seksuelle lavalder er 16 år i Norge. Og det er ingen aldersgrense for mindreåriges endelige avgjørelse om abort, faktisk. Det er kanskje naturlig, men det er nok ikke noen aldersgrense der. Det er et eget valg. Så vår konklusjon er at det er ikke sånn at dette med å ha ubehagelige konsekvenser av å være deltaker eller ekskludert i trossamfunn er noe som vi i Norge vil si må beskyttes særlig ut fra en slags ungdomsvurdering. Når vi snakker om mindreårige barn her i denne saken, så snakker vi for alle praktiske formål om ungdommer, tenåringer. Og det er altså det lovgiver legger opp til. Tenåringer i Norge har betydelig selvbestemmelsesrett. Min konklusjon er altså at uttrykket psykisk vold, som lagmannsretten har vært inne på, ikke treffer på Jehovas vitner. Det er ikke en god faktisk beskrivelse av det som skjer i Jehovas vitner.
Og selv om vi erkjenner at det kan være sosialt ubehagelig i en situasjon å melde seg ut eller bli ekskludert fra et trossamfunn, så det noe som man må tåle. En rettslig hovedpoenget jo at psykisk vold ikke står i lovtekstens paragraf 6. Der står det krenke barns rettigheter. Og det med psykisk vold ikke en utvidelse av uttrykket krenke barns rettigheter. Barn har selvfølgelig rettigheter som alle andre i Norge mot grove overgrep, og den følger av straffeloven og ikke av trossamfunnsloven. Jeg går så over til det som har vært et tema om prosessen for eksklusjon og sosial distansering utgjør psykisk vold. Og da det da sånn at lagmannsretten fastslått at det ikke var sannsynliggjort i praksis at det var funnet sted noe psykisk vold mot barn, og at det ikke var sannsynliggjort at døpte mindreårige som vokser opp i Jehovas vitner generelt har større psykiske utfordringer enn andre. Det var ingen mindreårige som avga forklaring for lagmannsretten, så vi kan ikke vite noe om hvordan de oppfattet det. Staten hadde 4 vitner som uttalte seg om at de hadde hatt triste opplevelser i sin ungdom. Men nå var de voksne, og de hadde alle meldt seg ut av Jehovas vitner. De ønsket ikke å ha noe med trossamfunnet å gjøre, og de hadde, på grunn av en vanskelig oppvekst i visse tilfeller, og på grunn av at de kanskje hadde hatt uheldige erfaringer, så hadde de ikke noe til overs for Jehovas vitner, det helt riktig å si. De hadde negative erfaringer. Felles for alle disse vitnene at det som skjedde for lenge siden. Så det veldig lenge siden. De var voksne nå, og de fortalte om ting som hadde skjedd for lenge siden. De var 40 år og fortalte hva de opplevde å være 15, og som andre for 25 år siden. Og da jeg et spørsmål som Høyesterett nesten nødt til å ta stilling til. Hvis det føres bevis for at noe skjedd for veldig lenge siden, og lenge før loven trådte i kraft, kan det da være et gyldig faktum som kan subsumeres under lovbestemmelsen slik den lyder nå? Jeg mener nei. Lovbestemmelsens paragraf 6 bruker kun presens. Det heter der fremsetter, krenker, bryter, truer og så videre. Det betyr at for at man skal rammes av denne lovbestemmelsen, som da ny fra 2022, så kan man ikke komme trekkende med et gammelt faktum. Man må jo komme trekkende med noe som har skjedd under denne lovens herredømme. Jeg minner om Høyesteretts avgjørelse i krigsforbrytersaken, hvor alle var enige om at krigsforbrytelser var en forferdelig greie, men så var det en som ble tatt inn, og som tilfredsstilte gjerningsbeskrivelsen i straffebudet. Men det hadde skjedd før loven trådte i kraft. Det stred da mot Grunnlovens 97 og straffevedkommende. Sånn vil det også være her. Altså hvis man legger vekt på enkeltstående historier fra 2000-tallet, så kan ikke de enkeltstående historiske hendelsene sies å bevise presensversjonen av paragraf 6. Krenker, bryter og så videre. Det simpelthen et historisk faktum, ikke et gyldig bevis under herredømmet til denne loven i tid. Nå det jo sånn da, at det var en del andre som også fortalte seg om dette. Og lagmannsretten hadde for så vidt tok ikke opp den hansken som jeg kastet nå. Men de sa noe annet, som jeg har tatt inn i disposisjonen, at det eventuelt kan være noen foreldre som opptrer strengere overfor barn som ekskludert eller utmeldt enn hva Jehovas vitners regler legger opp til, ved for eksempel å fryse ut barnet sosialt hjemme eller kreve at barn flytter til, ikke noe som Jehovas vitner som trossamfunn oppfordrer til, tvert imot. Det riktig forstått. Så det flere innvendinger. Gammelt faktum oppfyller ikke lovens vilkår som bygger på presens. Og i alle fall må kunne sies og ikke inntre før loven trådte i kraft. Loven fra 2022. Neste punktum. Det ikke slik at Jehovas vitner, som lagmannsretten inne på, kan innestå for enkeltstående uheldige opplevelser, hverken historisk eller skulle de fortsatt forekomme.
Vi har hatt litt bevisføring omkring dette, nemlig problemstillingen om det er veldig belastende at man kan bli ekskludert, og at noen tenker over det og føler et press. Nå kan man si at rent psykologisk vil jo det være litt rart, fordi at hvis man er Jehovas vitner, så er man jo normalt tilfreds med det. Er man ikke tilfreds med det, så melder man seg ut. Det er jo ingen som går rundt egentlig og gruer seg til om de skal bli ekskludert. Bortsett fra noen, min kollega leste jo opp noe som skrev seg på disse gamle vitneprovene, og det er sikkert riktig at det kan være vanskelig i sin tid. Men vi har hatt noen yngre vitner om dette nå da, som ble forholdt dette direkte. Og vitne Brattås uttalte seg om dette, da går vi til faktiske utdraget 5052. Og da sier vitne Brattås i 5. linje, jeg ble døpt for 2,5 år siden. Og så beskrev hun prosessen, det er det at det er uomtvistet mellom partene om å lese bøker og gå på kurs. Og så i 3. avsnitt, følte noen gang noe press fra foreldrene dine andre om å bli døpt? Nei, jeg har aldri blitt presset til noe sånt. Jeg har jo lagt frem for meg hva det er og hva det innebærer, og så har de spurt om jeg har følt det for det et par ganger. Så fortalte hun litt om det. Så vi går til side 553. Så heter det, har du noen gang vært redd for å bli ekskludert eller konsekvens det kan ha? Jeg føler ikke at jeg noen gang har vært redd for det, nei. Bor du forresten hjemme? Ja, jeg bor hjemme med foreldrene mine som har gjort hele livet. Vil du si at den ordningen kan være et hinder for deg å forlate troens vitner? Konsekvensen av det? Nei, det er jo, jeg kan jo melde meg ut og ikke være et Jehovas vitne når som helst jeg vil. Så jeg føler ikke at det er et direkte hinder for det. Går til et nytt vitne, Halland, side 5043. Så tenker jeg å høre litt om det at du selv ble Jehovas vitne. Hvor gammel var du da du ble døpt? Jeg vokste opp som et vitne, men jeg tok dåpen da jeg var 18 år. Det var etter en prosess. Jeg selv hadde studert Bibelen, reflektert over hva troen betydde for meg personlig, stilt spørsmål. Og i den prosessen finner man ut at det utviklet et forhold til Gud, og så videre, og så videre. Og så neste avsnitt. Har du noen gang på en måte, har du følt et press eller frykt? Var det noe av motivasjonen for å bli døpt? Nei, absolutt ikke. Jeg har aldri følt på noe som helst form for press eller frykt. Troen min har vært basert på kjærlighet og overbevisning, og jeg har alltid blitt veldig informert om at man skal ta et sånt valg. Det er et veldig stort valg, og hvis man ikke er overbevist, så har ikke troen noe verdi. Så det har vært veldig sånn at man er blitt godt velinformert før man tar valget. Og så forteller hun litt om det. Så hun hadde ikke følt noe press i noen som helst slags retning. Det vi sier her, det er jo at det å bli ekskludert ser ikke ut til å være inne i vurderingen i det hele tatt. Og det er jo kanskje ikke så rart. Hvis man lar seg døpe i trossamfunnet, så tenker man ikke på om man blir ekskludert. Man tenker vel på at man tar et viktig valg om å overholde regelen der. Sæterhaus forklaring har allerede vært innom. Jeg tenkte jeg skulle ta med en ting som går på dette med hans umiddelbare reaksjon om mindreårige. Han er jo ikke kjent med at noen mindreårige er blitt ekskludert, og det er dokumentert, men han sa en annen ting som virket ganske overbevisende på meg i hvert fall. Hvis vi går til side 5112. Her står det da, litt over så står det, som jeg sa, at han ikke tatt avstand fra Korinterbrevet eller noen ting. Han sier man må følge reglene. Og så på side 5113 så kommer et spørsmål. Ja, og da i forlengelsen så tilsier det kanskje at noen ganger kan være nødvendig med kontakt på en måte for å ivareta det prinsippet. Man hørte liksom om familier som var i krise på grunn av sykdom. Er det ditt inntrykk at sånne situasjoner kan være nødvendig med kontakt? Snakker du om situasjonen der det er noen som flytter hjemmefra, regner med?
Ja, bare for å slå det fast, altså. Det vil være fullstendig ubibelsk og utenkelig for oss å liksom kaste ut en mindreåring. Det eksisterer ikke i vår tro, skulle han antagelig si der da. Og det er selvfølgelig the community spirit, for å bruke et norsk uttrykk. Det er jo det barn får med seg, ikke sant? De går jo ikke rundt i en permanent angst for å bli kastet ut og ekskludert hvis de gjør noe galt. De kjenner jo Jehovas vitners praksis. Fullstendig ubibelsk å kaste ut mindreårige eller i det hele tatt opptre på den måten. Så dette er jo bakgrunnsteppet for dette. Jeg tror jeg kanskje gir meg deg, hvis det er greit, for jeg kommer uansett ikke helt gjennom til neste overskrift. Det passer fint, og da setter vi rett igjen på mandag.